Velkommen til Steinkast gjennom Kongsbergs historie. Denne podcasten handler om Kongsbergs historie og vil handle om gruvehistorie, Kongsberg og området rundt, konger og øvrighet, bønder og arbeidere og alt det jeg synes er spennende i den formidelsen. Gruvehistorie blir et slags midtpunkt for en ferd gjennom historien fra tema til tema, uten noen bestemt struktur og strategi, men med steinkast i alle retninger. Jeg er amatør i historiefaget. Jeg synes det er utrolig spennende med historie, men jeg har ingen faglig basis. Det jeg baserer meg på er oppslagsverk, både trykte og på nett, biografier, de mange og utmerkede bøkene om Kongsberg og Kongsbergs historie som har kommet opp gjennom årene, og ikke minst tidsskriftet Langs Lågen. Jeg kommer til å vingle hit og dit gjennom historien, spekulere, spinne av gårde i retninger jeg synes er spennende, og kanskje finne noe som kan være interessant også for andre enn meg. Så med de forbeholdene så vil jeg ønske hjertelig velkommen til Steinkast gjennom Kongsbergs historie. God fornøyelse! Episode 2. Ekspresstog gjennom gruvehistorien. Gruvedrift er en gammel industri. De eldste gruvene i verden som vi vet om er Ngwenya-gruvene i Eswatini, tidligere Swaziland. Dette er et lite kongedømme sørøst i Afrika som er helt omsluttet av Sør-Afrika. Her har arkeologene funnet steinartefakter, bearbeidet stein, datert til å være mellom 41 og 43 000 år gamle. I dette området tror vi det ble grevet gruvedrift på hematitt, et jernoksid som ofte har en rødlig farge. Hva denne hematitten ble brukt til vet vi ikke nøyaktig, men jernoksid er en viktig del av fargepigmentet oker, som er en blanding av leire, sand og for eksempel hematitt. Ulike former for hematitt kan blandes med forskjellige typer leire og sand for å fremstille mange forskjellige farger i rødt, gul, purpur og utallige nyanser mellom disse. Arkeologene som graver ut forhistoriske bosetninger graver seg nedover i sedimentene der det har bodd mennesker og finner ofte oker i tykke lag. Og mange av hulemaleriene som er funnet er malt med oker, men mengden som blir funnet tyder på at oker har vært viktig, og at det ble brukt mye av det. Utvinning av hematitt drev altså mennesker på med alt for 40 000 år siden. Dette var midt under siste istid, og Oslo-området lå under omtrent en 2 kilometer tykk isbre. I Tyskland og Frankrike vandret det ullhårede neshorn og mammutter, og Homo sapiens var i ferd med å bosette seg i sørlige deler av Europa. Og neandertaleren, som bodde der fra før, ble fortrengt og forsvant etter hvert helt som art. En annen ressurs det har vært drevet gruvedrift på lenge er flint. Dette har vært et viktig råstoff så lenge redskaper av stein har vært i bruk i steinalderen. Flintstein kan man finne på strendene i Danmark og England for eksempel, gjerne da under klipper av kalk. Flint dannes inni kalken, og etter hvert som klippene eroderer, faller flintstein ned på strendene og kan plukkes opp. Som råmateriale kan flint brukes til å lage mange forskjellige verktøy, av nesten alt fra barberkniver til økser. Og det er lett å forme et stykke flint til et verktøy med en skarp egg, og eggen er hard og varig. Siden flint dannes inne i kalkklippene, så må man grave seg inn i dem for å hente fram enda mer, og i praksis lage gruveganger. Kalk er mykt
og det lett å grave ganger gjennom klippene. Flintgruver har vi funnet rester av i England, Belgia og Polen, og disse datert til mellom 2 og 5 000 år før vår tid, og de har vært i drift til langt inn i bronsealderen. Flint og hematitt kan foredles videre ved å forme flinten og å knuse hematitten. Det er ikke nødvendig å varme opp eller smelte råstoffet for å bruke det. Det neste steget på veien til det vi kjenner som gruvedrift, og gruvedrift på metall, det er å finne ut hvordan varme gjør at et metallisk råmateriale kan formes. Enkelte metaller finnes naturlig i ren form. Sølv, gull og kobber kan finnes som rent metall, og slike forekomster har vært i bruk av mennesker allerede før vi fant ut hvordan vi skulle bearbeide metallet med varme. Kobber forekommer i naturen også som sulfider, det vil si kombinert med svovel og et annet mineral. Og for 7000 år siden begynte menneskene å bruke ild til å smelte ut kobber fra sulfidene. 1000 år senere så ble kobber smeltet sammen med arsen, og vi fikk et nytt metall, en legering, bronse. Dette nye metallet var hardere og mer holdbart enn kobber, og redskaper laget av bronse utkonkurrerte fort alternativene av stein som hadde vært brukt fram til da. Bronsealderen var i gang, og metallene som trengtes måtte hentes ut fra gruver i bakken. Gruvedrift på metall var forutsetningen for at bronsealderen kunne fortsette i de følgende tusenårene. Bronse ble det dominerende metallet også i Norden, og historikere og arkeologer mener som regel at kobber og tinn for å lage bronse ble importert utenfra. Det er dårlig med arkeologiske funn som tyder på noe annet, men enkelte merkverdigheter finnes det. Bosetninger og klebersteinsbrudd fra bronsealderen er det blitt funnet rett i nærheten av kobberforekomster, og enkelte av redskapene som er funnet i nærheten kan ha vært brukt til gruvedrift. En steinslegge kan brukes til å bryte malm. En hanke av horn kan også brukes til å grave i myke bergarter. Det store problemet er at det ikke er funnet slagg, rester fra en eventuell kobberproduksjon. Når kobbersulfid varmes opp og smeltes for å få ut kobber, så vil det bli igjen rester etter smelteprosessen. Det er det vi kaller slagg. Og uten full funn av slagg, så er det lite sannsynlig at noen har smeltet malm. Om det likevel har vært gamle gruver enkelte steder, så er det stor sannsynlighet for at både gruvene og stedene der malmen har blitt bearbeidet, har blitt ødelagt av senere gruvedrift. En forekomst som er tilgjengelig for mennesker med steinslegger og hornhakker er enda lettere tilgjengelig for mennesker med stålbor og krutt. Det arkeologene har funnet er bronsegjenstander og støpeformer for å lage gjenstandene. Bronse har vært smeltet og bearbeidet her i landet, så teknologien for å smelte metall har vi i hvert fall hatt. Dessuten så finnes det kobberforekomster mange steder rundt omkring i Norge. Gruvene på Røros for eksempel var først og fremst kobbergruver, og rundt omkring i landet ble det tidlig i renessansen etablert flere kobbergruver, men vi har også noen funn som kan antyde at det har vært gruvedrift på kobber også i middelalderen. I Trøndelag er det funnet rester etter smelteverk, kull og tre som er datert til en gang mellom år 1100 og 1300. Funnet er gjort i Meråker, nært grensen til Sverige i elva Kopperåa, naturligvis. Elva har antagelig fått navnet fra en eller annen form for drift på kobber i området. Skriftlige kilder til gruvedrift i Norge kommer enda senere. Og før de finnes, må det også finnes noen som kan skrive dem ned.
Etterhvert som de skandinaviske kongerikene oppstår og etablerer seg i hundreårene før og etter årtusen, så oppstår behovet for å skrive ned beslutninger, avtaler og lover som før bare har vært overlevert muntlig. Nesten samtidig med dette, så blir kristendommen den dominerende religionen i Norden. Den rette tro var selvfølgelig viktig for konger og undersåtter, men det er i tillegg en enorm praktisk fordel med kristendommen, som ikke nødvendigvis har så mye med tro å gjøre. Religionen har en stor fordel i et allerede godt utbygd byråkrati som dekker store deler av Europa. Skrivende og lesende prester, munker, nonner, biskoper, erkebiskoper og kardinaler er del av et enormt nettverk av kristne institusjoner, alle sammen innordnet under Hans Hellighet Paven i Roma. Dette byråkratiet har eksistert, fungert og forbedret seg i mer enn et halvt årtusen. Kirkegods og eiendommer har blitt registrert, regler og forordninger ble skrevet ned, avhandlinger og messer forfattet, bibler kopiert og sendt ut til alle menighetene rundt omkring i Europa. Kristendommen var både en religion og en ferdig byråkratisk institusjon, uhyre nyttig for et ferskt kongerike. Problemet med å holde orden på beslutninger og lover, innbyggere og skatt ble løst i Kristi navn. På den måten ble kongemakt og kirke to sider av den samme saken. Skrivekyndigheten øker, og det skrives brev, dokumenter og avtaler. Og ganske fort dukker interessen for fortiden opp. Historiefaget er gammelt, og har blant annet vært brukt for å legitimere en bestemt herskers gudegitte rett til å sitte på en bestemt trone. Det var i kongens interesse å bevise at de stammet fra en lang rekke med herskere fra langt tilbake i tiden. Makt og religion var grunnlaget for kongerikene som oppstår i middelalderen i Norden, og historieskrivingen ble brukt for alt den var verdt for å legitimere den videre eksistensen. Sagaene som ble skrevet ned på 1200-1300-tallet, og kan sies å være de første historieverkene om nordiske land. Men det er et lite skrift som heter Historia Norvegiae, som har æren av å være den nedskrevne norske historien som vi først kjenner til. Den ble skrevet ned antagelig en gang i andre halvdel av 1100-tallet, og her finner vi noen linjer om gruvedrift i Norge. Under et avsnitt om opplandene står det på latin. Jeg har oversatt det. Det er nær byen Oslo en stor forekomst av metallet sølv, som nå er skjult under fjellet av den store mengde vann. Gruvedrift nær Oslo, lagt ned på grunn av problemer med vann. Vann er et kjent problem for gruvedriften i eldre tid, og allerede på 1100-tallet. Dette høres konkret og riktig ut, men kan vi stole på det som står der? Rett før denne beskrivelsen av en gruve i Oslo, så står det i det samme dokumentet: «På opplandene er det en elv som skinner rød av gull i sanden. Den kommer fra den svære innsjøen Mjøsa og faller ut i havet ved Viken. En gang da sakserne kom dit, så de at det satte seg fast gull mellom klovene til oksene når de svømte over elven. Dette metallet smeltet de om og tok med seg i hemmelighet i uendelige mengder.» Gull i Vorma eller Glomma. Det er vel ikke det først og fremst disse vassdragene er kjent for. Men likevel, på Eidsvoll så lå en av Norges få gullgruver, så
Det kan jo ha vært funnet litt gull som har blitt vasket ut i elva fra omkringliggende forekomster. Neppe i uendelige mengder, men det kan jo være en liten overdrivelse for å pynte på historien. Men sølvgruva nær Oslo vet vi imidlertid har eksistert. Akersberg gruver ligger enda inni en knaust øst for gamle Aker kirke ned mot Maridalsveien. Den var i drift midt på 1500-tallet, så det er sannsynlig at dette er gruva Historia Norvegie omtaler. I så fall var den også i drift mellom 1000- og 1100-tallet. Det neste dokumentet vi kjenner til som handler om gruvedrift er fra 1405. På denne tiden er Kalmarunionen i ferd med å bli til under kyndig og fast veiledning av dronning Margrethe. 18 år før 1405, i 1387, så hadde Margrethes eneste sønn Olav dødd, bare 17 år gammel. Han var utpekt til å være konge og tronarving til alle de tre nordiske kongerikene, og hele unionsprosjektet sto i fare for å gå i oppløsning. Hvis unionen skulle bli noe av, så måtte noe gjøres. Så året etter hentet derfor Margrethe sin grannneve Bogislav. Grannneve betyr at han var sønnen til Maria, datteren til Margrethes søster, Ingeborg, til oppfostring hos seg. Bogislav var da 6 år gammel og ble gitt et nytt navn. En fremtidig arving til de nordiske tronene må hete noe som passer, så heretter skulle han hete Erik. I 1396 hylles han som konge av Danmark og Norge, og året etter blir han kronet til konge av Norden i Kalmar, og dermed er Kalmarunionen etablert. 9 år senere, i 1405, har kong Erik blitt 23 år gammel og reiser på hyldningsreise til Norge. På reisen så har han fått med seg en liste fra Margrethe, en instruks med 54 punkter. Instruksen er detaljert og konkret. Hvem han skal treffe, hvor han skal overnatte, hva han skal gjøre, hva han skal svare i bestemte situasjoner. Margrethe er 52 år gammel og har vært regent i Danmark, Norge og Sverige i 17 år, men har fremdeles en hånd på styringene av Kalmarunionen gjennom kong Erik. I instruksen er det også et punkt om bergverk. Lettere fornorsket. Sitat. Item. Om noen kommer til ham med noe malm og ber ham om at de må få bygge, at han ikke lover dem å bygge, og gir dem ingen brev på at de det skulle bygge, for at om det skjedde, da dro de det alt fra kronen og under seg selv. Sitat slutt. Dette punktet i instruksen fra dronning Margrethe handler altså om at noen kan tenkes å komme til kong Erik for å snakke med ham om gruvedrift i Norge. Hva er det dette kan dreie seg om? I 1405 så er det 55 år siden det siste dokumenterte offeret for svartedauden i Norge, biskopen av Stavanger, Guttorm Pålsson, døde. Anslaget på hvor stor del av Norges befolkning som døde under pestepidemien har variert. Det har for eksempel lenge vært antatt at nesten halvparten av Norges befolkning døde. Nyere forskning tyder imidlertid på at det kanskje ikke var mer enn en tredjedel. På begynnelsen av 1300-tallet så bodde det mellom 300 og 450 000 mennesker i Norge. Så hvis vi tar utgangspunkt i at en tredjedel av befolkningen døde, så betyr det at et sted mellom 100 og 150 000 mennesker ble ofre for svartedauden her i landet. Etter denne apokalypsen var mange av bygden avfolket.
Menneskene som var igjen, måtte først og fremst drive matproduksjon for å overleve. Gruvedrift krever spesialister som bare jobber med det hele arbeidsdagen, og det er ikke mulig å ta seg råd til lenger. Mat er tross alt viktigere enn metall når det gjelder å overleve fra dag til dag. Å få tak i nye spesialister med ekspertise i gruvedrift er heller ikke så enkelt. Pesten har herjet like mye i nabobygdene og resten av Norge og Europa, og store deler av resten av verden. Vel er edelt metall ettertrakta, men det viktigste er å overleve i den første tida etterpå. Drøyt 50 år senere er det at kong Erik drar på hyldningsreise til Norge med instruks om ikke å tillate folk å bygge bergverk. Dette kan tolkes som at bergverk i Norge ikke er ukjent i 1405, men at det er lenge siden kronen har hatt noe særlig inntekter fra den. På grunn av at gruvedriften ligger nede av pest og massedød. Men om noen nå skulle finne på å begynne med gruvedrift igjen, så formaner kong dronning Margrethe, kong Erik, om å sikre kronens rettigheter først og fremst, og derfor nekte folk å drive gruvedrift. Et forbud er også logisk for kongen i et Norge som fremdeles er preget av konsekvensene av svartedauden. Det var ikke nok representanter for kongsmakten igjen til å kunne kontrollere og samle inn kongens andel av inntektene fra en eventuell gruvedrift. Muligheten for svindel og unnaluring av verdier var stor, så derfor ingen tillatelser gis. Men først og fremst så er instruksen en skriftlig kilde som antyder at det har vært drevet gruver her i Norge før 1405. Og 85 år senere finnes det bevart en annen skriftlig kilde, og nå nærmer vi oss våre egne trakter. Året er 1490, kongen heter Hans, og han gir en viss Henrik Krummedige len på et kobberverk i Sandsvær. Sitat. Vi med Hans Vi, Hans, med Guds nåde, Danmarks, Norges, Venders og Goters konge, utvalgt til Sverige. Ja, det betyr at han har valgt som konge, men ikke kronet, og det skjer ikke før i 1497. Hertug i Schleswig og hertug i Holsten, Stormarn og Dittmersken, greve i Oldenburg og Delmenhorst, gjør alle vitterlig at vi med dette vårt åpne brev har befalt vår elskelige herr Henrik Krummedige, ridder, vår elskelige mann, råd og embetsmann på Båhus, med herr Johan Poulsson, prost i Oslo, vårt kobberverk i Sandsvær, så lenge vår nåde tilsier, dog i så måte at de skulle ordne oss ut til gode, utrede hva står tilbake, og vi hertil skulle hatt, og likedan hva vi her skal ha etter dette. Og de skulle skikke til der på våre vegne som tilbørig er, og holde bergmennene ved deres friheter, ettersom sedvann er på andre malmberg. Forbydende alle andre noget å befatte dem med forne berg eller bergmenn i noen måte. Datum på vårt slott i København, 8. dagen etter Kristi himmelsfartsdag, det samme år, MCDXC. Sitat slutt. Ja, det siste er datoen for forleningsbrevet, 25. mai 1490. Altså, i 1490 så ligger det i hvert fall én kobbergruve i Sandsvær, som tydeligvis er i drift og har vært en stund. Det er sannsynligvis snakk om en gruve som senere fikk navnet Samsonberg. Denne har vært understøk av Norsk Bergverksmuseum, og
Prøver av kull og tømmer har blitt datert til først på 1400-tallet. Denne gruva gir kong Hans til Henrik Krummedige i len. Dette kommer i tillegg til alle de andre eiendommene som kongen har gitt ham tidligere. Grunnen til at Henrik Krummedige sitter på så mye eiendommer er at i slutten av 1400-tallet så knaket Kalmarunionen i sammenføyningene. I Sverige hadde det vært misnøye med unionskongen lenge, og da kong Kristoffer av Bayern døde i 1448, så var det to grupperinger i Norge som støttet hver sin nye kongskandidat. Den ene fløyen støttet Carl Knutsson Bonde, som ble valgt til konge i Sverige, og den andre støttet Christian, en nevø av hertugen av Schleswig. Henrik Krummediges far, Hartvig, ledet Christians fløyen, og da han også ble valgt til konge i Norge, så får Hartvig mer enn 276 gårder i Sør- og Øst-Norge i len som takk for støtten. Når faren dør, så arver Henrik alle disse gårdene, og ved å holde seg konsekvent på først kong Christians og senere kong Hans side, får han kontrollen over enda flere gårder og eiendommer i landet. Henrik Krummedige blir etter hvert den kanskje største lensherre og godssamler i middelalderens Danmark-Norge. I 1485 fikk han Skiens syssla i len, det vil si Grenland, Telemark og Numedal, og i 1490 får han altså kobbergruva i Sandsvær. Lensbrevets konkrete innhold er at Henrik Krummedige skal ivareta kongens interesser og følge opp driften og utbedre eventuelle mangler ved driften. På 1400-tallet finnes det ikke noe sentralarkiv der det går an å finne informasjon og rapporter om og fra en kobbergruve i en bygd i Norge. Avtaler og kontrakter blir samlet på mange forskjellige steder, og for å kunne sette opp nye avtaler blir de derfor ofte basert på standardfraser og formuleringer fra tidligere oppsatte dokumenter for å sørge for at kongens politikk blir gjennomført på samme måte i de ulike delene av kongeriket. Ei gruve et annet sted i Norge eller i Sverige skulle drives etter de samme prinsipper og forordninger, så formuleringene om å utrede det som er til gode og sørge for at bergmennene behandles skikkelig og forbud mot at andre skal drive med gruvedrift, kan rett og slett være et standardoppsett på avtale om forlening av bergverk. Men selv om vi ikke har et sentralarkiv, så finnes det arkiver. Og selv om ikke dokumentene kanskje var samlet et sentralt sted som i Akershus slott eller i København, så ble gamle dokumenter og avtaler lagt i kister og oppbevart på storgårder og store offentlige bygninger i kirker og i borger. Så selv om dokumentet ikke er der kongen er, så betyr ikke det at de ikke kan finnes. Og før kongen gir et område eller ei gruve i len, så har han mulighet til å undersøke området for dokumentasjon, og skaffe seg oversikt over forholdene der før han satte opp avtalen. Kongen vet at det finnes en kobbergruve i Sandsvær, og noen må ha hatt ansvaret for driften før Henrik Krummedige. I tillegg går en del av handelstrafikken fra Vestlandet over nordmannsslepene og ned gjennom Numedal, forbi Sandsvær og til Tønsberg og Skien. Nyheter flyter nedover dalen, og finner også fram til kongens tjenestemenn i byene. Med det som et utgangspunkt, så kan vi begynne å tolke og lese litt mer ut av innholdet i lensbrevet enn det som står der. Innledningen med alle høflighetsfrasene er typisk for tiden, men deretter så følger det tre punkter. Det første punktet. Sitat. De skulle ordne oss ut til gode, utrede hva oss står tilbake, og vi hertil skulle ha hatt, og likedan hva vi her skal ha etter det. Sitat slutt.
er litt komplisert språk, men på enda mer moderne norsk så blir det ordnet opp i hva vi har til gode av det vi skulle hatt, og det som vi skal ha heretter. Kong Hans gir Henrik beskjed om å sørge for at inntekter og det kongen har til gode kommer i orden. Det andre punktet, sitat. De skulle skikke til der på våre vegne som tilbørlig er å holde bergmennene ved deres friheter ettersom sedvann er på andre malmberg. Sitat slutt. Henrik skal sørge for at bergmennene har de friheter og rettigheter som de har ved andre gruver. Gruvearbeidere er spesialister, og i middelalderen var det Tyskland som hadde den mest omfattende gruveindustrien i Europa. Derfor ble bergmenn og ekspertise ofte hentet herfra. De fastboende bøndene ble pålagt å sørge for at arbeiderne hadde mat og husly, og å skaffe råmaterialer til gruvedriften, sånn som tre og kull. Dette var tjenester som bøndene skulle få betalt for, men betalingen kunne variere mye ettersom bergverkets lønnsomhet varierte. Når betalingen var dårlig eller uteble, kunne bøndene forståelig nok bli ergerlige og vanskelig å ha med å gjøre. Henrik Krummedige får her beskjed om å passe på at bergmennene får det de skal ha. Men han kan heller ikke trylle fram lønnsomhet hvis det ikke blir utvunnet nok kobber. Så i praksis så må han finne en måte å balansere mellom bønder og arbeidere og sørge for at begge parter er såpass fornøyde med ordningen at det ikke blir problemer. Vi kjenner ikke til at det har vært noe opprør mot gruvearbeiderne i Sandsvær på 1400- og 1500-tallet, så det kan se ut som han løste den oppgaven. Det tredje punktet, sitat. Forbydende alle andre noget å befatte dem med forne berg eller bergmenn i noen måte. Sitat slutt. Det er Hans Krummedige og ingen andre som skal ha ansvaret for bergmennene og gruvedriften i området. Dette er også en generell frase om hvem som har ansvar og hva ansvaret går ut på. Hvis vi går ut ifra at det er forholdene i Sandsvær dette dreier seg om, så vet vi at flere av sølvforekomstene i gruveåsen overfor Kongsberg var tilgjengelig opp i dagen, og siden kunnskapen om gruvedrift og skjerping var godt kjent av mange i bygda, gruvedrift siden 1400-tallet, kan det godt tenkes at bønder og bergmenn sammen har undersøkt området for andre forekomster og muligheten for å drives private små skjerp. Kobbergruva har sannsynligvis vært i drift i hvert fall siden tidlig på 1400-tallet, så bergmenn og bønder har vært naboer og hatt omgang allerede lenge i 1490. Rykter, rapporter og meldinger om den slags virksomhet kan ha nådd helt til kongen, så kanskje det er derfor han gir sin betrodde venn Henrik beskjed om å forby den slags virksomhet. I 1490 er Sandsvær en rik jordbruksbygd med velbrukte handelsveier fra Vestlandet til Tønsberg og Skiensområdet, og har vært det i hundrevis av år. Det har vært gruvedrift her, i hvert fall siden tidlig på 1400-tallet, så tradisjon for bergverk er også godt etablert her. Vi vet at det fantes sølvforekomster i åsene nord for bygda, og noen av dem lett tilgjengelig helt opp i dagen når først torv og jord var fjernet. Men det går 133 år til før sølvfunnene forandrer området fullstendig. Du har nå hørt andre episode av podkasten Steinkast gjennom Kongsbergs historie. Hvis du synes dette var interessant, så vil jeg anbefale episode 3, Fram mot et sølvfunn, som handler om Norge og Norden på 1400- og 1500-tallet. Det handler om konger, maktkamper og grunnlaget for gruvedrift i et tynt befolket og vanskelig tilgjengelig land rett under polarsirkelen. Hvis dette er den første episoden du har hørt av denne podcasten, så vil jeg gjerne anbefale å begynne fra begynnelsen med episode 1, Arv og miljø, som begynner med naturgrunnlaget i Kongsbergområdet. Takk for oppmerksomheten.